men da sjø. Det er å se på det kulturelle mangfold som en storby som Verdalen har bygd på. Kulturelt mangfold? Det er jo veldig positivt. Ja, det har vært mye nytt på den senere tiden, da sjø. Mye fine og nye benker i hovedgaten. Det er rett bra det du fikk. Den benken bort på Mega. Din uoppfyll er Thailand. Følgevandring og noe om Dalen den senere tida. Ja. Nei, det er frøkt. Det er hvordan tida har vært i, du. Vi har kommet flyttet så langt ifra Bøken. Vi har kommet flyttet du, Konrad. Nei, det er du sentrum snert ned på en, da. Ja. Planlagt, nei. For det er fort gjort å ta gærlig nærne på en, ja.